hugs om at her. Vi King James Bibelen. Hette her at og Deuteronomion 5. Mosebok. Her sier Guds munner at Mæver skal ikke leva av brei i øyna, men av kvarjon åre som utganger ut av Guds munne. Kvarjon åre. Og så sutja vi i Matteus 4:4, Jesus siterar at her. Mennesken skal ikke leva av brei i øyna, men av kvarjon åre som utganger ut av Guds munne. Og Lukas 4:8, sama vers, her siterar han det sama. Kvarjon åre Guds, kvarjon åre Guds, kvarjon åre Guds. Det tema i, til her det fører til. Mennesken skal ikke leva brei i øyna. Det bare en underbygninger, en fyrrøyking til det, men mennesken skal leva av kvarjon åre Guds. Og så sutja vi til at han Bibelen som hever hatt av verset fullt og i ötlund trimum førun til King James. Hon øyter av 611. Og plussa du 8-3 pluss 4-4 pluss 4-4 så fast du 16-11. 16-11. Hon øyter av 16-11. Så tan Bibelen som hever öll år Guds, det hon som øyter 16-11. Det hon som det. Det hon som det hon som den ratta bøtjen. Og her trett. Salmer 119. Her trett Salmer 119. Salmaner nekka av de mest profetiska i Bibelen. Salmaner mitt i Bibelen. Den mittaste salmeren i Bibelen er Salm 118. Den langste salmeren i Bibelen er Salm 119. Bant vi så inn av. Og den salmeren som hever til eikjenner fram og atler salmer, at han atler handlar om Guds ord, fra byrjan til enda, vi kvarjon skal ungur med overhalda løysen, eller ransa sin vev, vi har djeva gater her til etter åretøynen. Salmer 119. Og alle kapitlen, han prøysar Guds ord, hvordan det hever luvga han, hvordan det hever ugga han, rattløyt han, og for elski tunna leu, til alla min jöknun, og til langste kapittel i Bibelen, og han 176 vers. Og dividera av 176 vi 16, så gjør vi til 11. 11 ganga 16 gjør 176. 16 ganga 11 gjør 176. Tant kapittelen, som prøysa Guds åre mest, som reserverat til å prysa Guds åre, og som mitt i Bibelen, lukka som mønen, hjärsta i Bibelen. Her sart du det samme atter. 16-11. 16-11. Ja. Sjálvan det hever god givet sitt år, fra byrjan han og givet hever uiblåst, og så det var varvått, men så han førsta saman til 8 knutepunkt, her som det skulle komme ut en samla bok, den samla fullkomna, den rette teksten i Gamla testamentet, rette teksten i Nya testamentet, fullkomliga etlavur, ikke bare en alutlig versjon, men boken sjálv, samansett. Bæg i Gamla testamentet og Nutja, her som bæg rødt, her som først år ratt. Det tan bøgen som øyder, og tan bøgen som hever alle årene. Deuteronomion 8:3, Matteus 4:4, Lukas 4:4, pluss at du tar opp til 1611. Og i 1611 kom tan bøgen ut, som tan fullkomna bøgen i øynarbøg, til at alla bøkene i Bibelen var du varst ruttler. Og det du bøker. Men nu det samla saman til en bøk. Ok, Bibelen har vi givet ut som en bøk fyrr. Men
men bara versioner, till versioner. Östen Geneva Bible, Bishops Bible och alla det som var åren. Till versioner. Men King James Bibeln ikke en version av Bibeln. King James Bibeln Bibeln. Vi allen årene, her all årene rødt. Her som ikke mangler. Ikke lagt at rett. Det som stender til retta og hver en ønstykken føre. Halleluja. Amen. Og et annet, jeg har fortalt dette før, men det fyller mot hjertet, og det gleder meg. Jeg vet til at et annet så evnaturligt og fantastiskt ting i Bibelen. Jeg nevnte akkurat hjertet. Salm 119, hjertet. 146 vers, 16 ganger 11, 146. Til her, 16, 11. Det verset som omhandler alle årene til som 4 trutjaferer, bare trutjaferer. Og hikker du hver det 8, 3, 4, 4, 4, 4, pluss at du tar opp, det gjør 16, 11. Atter, atter nu hån. Fyrsta verset i King James Bibeln, og sørsta verset i King James Bibeln. Det var nekka om til at det var lykanek år, og lykanek tjalljau, og lykanek sjolvljau, lykanek tjalljau, og lykanek sjolvljau, og lykanek vår. Og til verset i Bibelen som mest avlåpe, det fyrsta Johannes 5:6, som alle sier at det skal ikke være der, det skal ikke være der. Og det verset som innehelder høvunden, som innehelder Jehova trøyøntene, fægeren, åri og halga andan. Det verset her, og det verset hever dobbeltsnæg år, som fyrsta verset i Bibelen og sista verset, og dobbeltsnæg tjalljau, som fyrsta verset og sista verset sammanlagt, altså du veist, hever det tale, og sjolvljau òsne, det dobbelta tale, eller du veist, Genesis 8:8, og sista verset i oppenberingsene plussa saman, det gjevur bægi tale av åren, tale av tjalljauun og tale av sjolvljauun, og i 1. Johannes 5:6. Og hatta så fantastiskt at ungen kan hava gjørst det her. Ungen hever gjørst det her. God hever lagt det inn her. God visste det. At hatta verset for å bli så nek alloppe og krost og iva spurningar setter det. La meg køyre hatta inn. Og i fyrsta verset og sørsta verset og ta mest alloppna verset. Hatta et evnaturlig ting. Hatta ikke okkult, hatta ikke ganda kjent, hatta Guds tekjen, noe som, da vi sutja her, vi som kjenner god og vet at King James Bibelen den ratta, ta vet av vid, vårt kvært. God til vi kort hatt her, fyrir okkara skyld, fyrir at tryggja okkon, fyrir at gjøre okkon trygg, fyrir at vi skulle vite og hjertan, og er alt det som vi fortalte der, Johanne. Altså, tingene vi 16:11. Halleluja. Hese tror jeg tingene her, ta jeg hukse om deg, ta jeg minnes deg. Ta fylla deg mot hjertet vi fullvisso, og glede, og sælo, andalegere sælo, om til at han bøtjen som God sier, vimme vi høyrbærere rødd, han sendte, ta kom en angel inn, eller jeg var som angel, en høve med vår krullot her, høver, altså, jeg ville sagt 2,30 meter kanskje, om nattena. Og han sier vi med, thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Og til ekka inn i min sal, og i hvordan det trutja vigrettene, jeg hørte det. Hver er jeg huksa om det, da jeg fortalte det, så var det akkurat som at det ekka inn i meg. Jeg hørte i andan.
Thou shalt translate the King James Bible, and your reward will be great. Det er det som har hilti med køyrande. Og så lærer man at her, og finner det av oss nere, varst kvært, öll årene, men av hverjen åre gods, at holdt særligt. Holdt særligt. Og det er en hold. Du kan ikke si bare menneska liv ikke brei i øyne, og ikke mer. Det er ikke holden. Det er ikke poeng en gang. Eller det er bare et halvt poeng utan ta søytna. Men tann tekstren, tann Bibelen som hever alt vi, båar heltenar, det er hon som 8611. Halleluja. Og det er som jeg forteller nå, det styrker som jeg av det kun, og som spotta bare. Det tror jeg tid av ikke finnes det som vi da finnes. Det er blinda for du. God du ikke åpnet dere eie for du enn. Etla tror jeg til dere bare herder i spottar og vil ikke høyre. Men for okkun som elskar God, kjenner han og elskar hans herre år. Hetta frøyer okkun. Virkelig han. Halleluja. Amen. Jesus signe til. Amen.